til røff magedans. Her Leila Birgitte. Wow! Det var tøft! Var det gøy? Ja, kjempegøy! Du har litt I overkant god kontroll på mageregionen. Hva det du gjør? Jeg trener magen. Ja. Det bra for å hjelpe på fordøyelsen? Hva det for et spørsmål å stille da? Er det sånn at du danser I skolegården, eller? Ja, innimellom, egentlig. Ja? Innimellom. Vennene dine med oss om det her? Ja, noen av dem. Noen av dem Alex, pleier du å være med når det magedans? Ja, jeg pleier å være med. Jeg blir I hvert fall med. Jeg synes dette her var forførende og flott, så jeg sitter her og tenkte at det varte alt for kort. Men jeg hadde kanskje forventet meg litt mer sånn mage inn, ut, inn, ut. Ja. Det lov å ønske seg det. Mia, hva synes du om Leila Birgitte I kveld? Jo, jeg synes du gjennomførte med en veldig energi. Det viktig med hva utstråling du har når du fremfører magedans. Jeg ser at du har masse flotte øvelser inne. Jeg føler vel kanskje at du trenger litt mer erfaring for å føle at du skal gjennomføre med en strålende glans. Men jeg må jo si at du ser fantastisk flott ut. Og en liten ting til. Jenter, når dere ser på denne flotte unge jenta her, som våger å vise seg med å si at vet du hva, jeg har litt former, og faktisk, jeg viser det fram på en fantastisk måte. Kan vi ikke gi en applaus for det? Fordi jeg synes det så utrolig flott. Jeg synes det flott å se på. Ja. Thomas, hva synes du? Unge mennesker må kle mer av seg. Nei, det har ikke noe med det, men det har noe med å stole på at du ikke trenger å alltid være syltunn. Nei vel, ja, men... Det mener jeg. Da skal jeg si hva jeg synes. Du, jeg synes at nummeret var fint, sånn helheten var, der hadde du liksom tatt det et skritt videre. Jeg synes at selve dansen, synes jeg du hadde enda mer presisjon og var enda mer kontant forrige gang enn du var nå. Så jeg synes faktisk at du hadde enda litt mer kontroll på magen, og var litt mer sånn ryddig levert forrige gang, da. Så
Men ellers... ellers veldig bra. Ja. Bare så det, Jon, hvis du dårlig I magen, så kan vi skaffe noen Nyko. Ja, takk. Ja. Det hjelper på. Da var det nok magesnakk, men vil du derimot ha magedans I finalen, kan du slappe av I magemusklene og bruke kreftene på å stemme. Send tallet 1 til 26400, eller ring nummeret på skjermen. Jeg synes det her var en fantastisk start på en fantastisk kveld. Tusen takk, Leila Birgitte.